Velkommen til learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn, med Silvia Seres og venner. Hei og velkommen til en Learn Fundamentals i tema Design Thinking med ekspert Ingunn Aursnes. Velkommen, Ingunn. Jeg skal veldig kort introdusere dette her foredraget vårt, og så går vi inn i gang med selve tematikken. En Learn Fundamentals er et slags minikurs bestående av fire deler, hvor vi først snakker om en introduksjon til tema, så snakker vi om noen konkrete eksempler, så snakker vi om en verktøyskasse, og til slutt leker vi et lite workshop der mellom Learn og en ekspert i tema som kommer inn som en slags konsulent til oss og hjelper oss å finne ut av hva betyr dette for vårt konkrete lille bedrift. Vårt håp er at dette her blir en veldig uformell samtalebasert læring, hvor folk fra mange forskjellige industrier og mange forskjellige faglige disipliner kan få inspirasjon til å lære mer. Vi gir ikke studiepoeng, eller vi gir blockchain-sertifikater til alle som besvarer korrekt på quizene, men det er mest for deres egen glede og stolthet. Poenget vårt er at vi ønsker å åpne tema for mange flere mennesker. Og her er du en utrolig spennende subjekt å ha, fordi du har jobbet med design thinking i mange år. Før det så har du selv hatt både gründer og selvstendig næringsdrivende erfaring med konsulentvirksomhet blant annet. Du har vært en industriell leder, og så har du nå i en del år jobbet for Bouvet som spesialrådgiver på design thinking, strategisk design, og har gjennom arbeidet ditt hatt en veldig praktisk, veldig anvendt, konkret måte å jobbe med design thinking på, og du har i tillegg formidlet rundt design thinking til godt over 1000 ledere, så vidt jeg vet. Ja, det stemmer. Så vi skal lære nå om design thinking à la Ingunn Aursnes og Bouvet. Og hver av disse komponenter er cirka en halvtime. Den siste er litt kortere som regel. De skal lyttes til i rekkefølge og samlet. Og da starter vi egentlig med første samtale. Bare før vi starter med definisjonen og forståelsen av konseptet design thinking, så har jeg lyst til å forstå litt bedre Ingunn Aursnes. Så kunne du gitt oss en litt sånn personlig oppsummering av hvem du er og hvorfor du brenner for det du brenner for? Det kan jeg gjøre. Først vil jeg i hvert fall si tusen takk for invitasjonen. Dette har jeg gledet meg til. Jeg har faktisk gått og snakket med deg litt i hodet i dagene før, fordi dette er et tema som jeg engasjerer meg veldig. Så tusen takk. Litt om meg. Jeg vil faktisk si at når jeg var liten så ville jeg bli arkeolog. Jeg ville bli egyptolog. Fordi jeg drømte om var å kunne koble ulik type innsikt, symboler for å forstå en større sammenheng. Jeg ble ikke arkeolog. Da tenkte du hieroglyffer. Ja, og spesielt liksom kanskje oppdage en Rosetta-stein som virkelig liksom hjalp folk til å forstå, koble og åpne da den kunnskapen. Jeg ble ikke arkeolog, jeg ble økonom, men det jeg jobber med i dag med design thinking er faktisk litt likt som det jeg drømte om rundt det. Det å se et større helhetsperspektiv, det å koble sammen ulik type data og innsikt for å forstå bedre. Jeg har en ganske sånn tradisjonell bakgrunn med økonomi og begynte, som du sa, i industrien og jobbet litt sånn tradisjonelt og har det siste 10-12 årene jobbet da som konsulent. For i 2015 så tok jeg en etterutdanning i design thinking. Fordi da opplevde jeg at
jeg ønsket både faglig påfyll, en annen type kompetanse, og jeg så at det var en del av de prosessene og tjenestene og produktene som vi lanserte som ikke lyktes. Og hvorfor traff det ikke? Selv om vi gjorde tester og folk sa, ja, men dette var fint, hvorfor traff det ikke? Hvorfor solgte det ikke? Og da tok jeg en etterutdanning i Bergen, en master executive, som et samarbeid mellom Handelshøyskolen, Universitetet i Bergen, Fakultet for musikk, musikk, design og kunst, og Høyskolen på Vestlandet. Og som er noe av kjernen i det, det er det som inspirerte meg, for der hadde du de ulike fagdisciplinene som er en av kjernen i design thinking, det tverrfaglige. Så, og vi jobbet i løpet av et år praktisk med design thinking, og var en tredjedel økonomer, en tredjedel designere og en tredjedel teknologer som jobbet sammen. Og i dag så jobber jeg da som strategisk rådgiver i Bouvet, hvor jeg nettopp jobber med dette, den tidlige fasen, det tverrfaglige, for å egentlig utforskes og utfordre ulike perspektiv for å finne bedre og smartere måter å løse komplekse problemstillinger på. Jeg har lyst til å komme med en liten sånn, eller med to kanskje personlige kommentarer. Det ene er at jeg fascineres veldig av folk som er så dypt tverrfaglige som det du er. For så vidt jeg også, ikke sant? Det er veldig mange der ute som rister litt på hodet og tenker at jeg får du ikke bestemt deg for hva du skal bli. Eller... Men jeg tror at det er nettopp den der dype tverrfagligheten som gjør at vi kan se ting på helt nye måter. Det er et eller annet med at erfaringer er ikke additive, de er multiplikative. Ikke sant? Og det å kunne tenke som en designer og en økonom, og kanskje en økonom og strateg, det er ufattelig nyttig, fordi man bruker forskjellige pensler og vokabulærer og så videre, tanker og perspektiver. Så det tenker jeg er veldig, veldig spennende, at vi har flere folk som deg som hjelper oss å bygge de produktene som haster og som samfunnet vårt trenger. Samfunnet og bedriftene trenger. Og så vil jeg si noe annet om selve design thinking. Jeg var på en sånn workshop som D-School fra Stanford hadde på Startup Lab, og nå er det kanskje 10 år siden. Jeg husker ikke lenge siden. Og jeg husker at jeg satt der og tenkte at dette er jo veldig gøy, men det er jo bare lek. Altså det er gule post-it-lapper og bilder av fiskestimer. Og, men det tok meg kanskje 10 år å innse at det er en kulturell endring i måten vi bygger bedrifter. Og vi snakker om kundesentrisitet, men vi har så få andre metoder og modeller som tvinger oss til å forstå hvorfor er vi til. Hva er det vi egentlig gjør for våre kunder? Og det er et konsept som kan formidles veldig enkelt, og det kommer vi til nå, men den stikker veldig mye dypere. Og det som jeg håper å lære deg gjennom samtalen nå, er hvordan går vi liksom fra å kunne si at okay, det er en metode, eller det er noen innovasjonsprinsipper, eller det er liksom å tenke kunde i sentrum, eller å identifisere seg med kunden, eller noe sånt nå, til å forstå måte at du må reorganisere, du må ha nye måter å måle suksess på, hvis du virkelig tror på design thinking. Mm. For å ta det første spørsmålet først, det er jo en del som, når de ser på CV-en min, så tenker de litt som, jøss, dette her var jo mye forskjellig, som du sier. Så fant jeg litt sånn ro i at, jeg så et sitat en gang, if you're looking for a good design thinker, look for an unusual CV. Og det, altså det med å ha litt ulik perspektiv, litt ulik erfaring, det er veldig bra. Og i forhold til det med, som du sier, mange tenker på når de hører designmetodikk eller design thinking og masse gule lapper, som du sier, at det er gule lapper som flyr overalt, som aldri blir til noe. Det blir bare veldig gøy og veldig kreativt og litt sånn juleverksted-følelse. Men det vi skal forhåpentligvis, det jeg ønsker å få formidlet er at
i bunn og grunn det viktigste med design thinking handler om et tankesett. Det handler om et tankesett for hvordan du på en måte angriper eller går inn i eller tilnærmer deg, var kanskje bedre angripe var ikke så positivt ord, men hvordan du tilnærmer deg en kompleks problemstilling. Sånn at hvis den enkle forklaringen min på hva design thinking er at det er et tankesett, det er en innovasjonsprosess og det er en verktøykasse, men i den rekkefølgen. Men den tankeprosessen, den trengs en modning. Det er en muskel. Det er en muskel som skal trenes og øves, og den får noen konsekvenser, som du sier, altså kulturelt, eller hvordan man styrer, eller ledelse, eller sånne ting. Og så er det selvfølgelig en innovasjonsprosess med noen steg, og så er det en verktøykasse som er nesten uendelig. Det kommer nye verktøy og nye ting hele tiden, men det er verktøy. Det er ikke metodikken. Det viktigste er tankesettet. Jeg skal gi deg et eksempel. Vi kommer til å komme til dine fantastiske eksempler om litt, men vi har laget en serie i Learn om fremtidens transport. Og der var ITS Norway Ruter og Startup Lab med. Og alle de har sine utrolig spennende, dype perspektiver på type offentlig sektor, samarbeid, regulering, innovasjon, gründerskap og industri og internasjonale muligheter. Ikke sant? Og så kommer en utrolig spennende dame som heter Ragnhild Wahl, med en annen utrolig spennende dame som sin gjest i et sånt opptak, som jeg har glemt navnet på denne fantastiske spennende damen. Men hun er antropolog, ja. Og hun driver med design thinking og service design, blant annet i Kongsberg, på autonom kollektivtransport. Og hvordan en antropolog angriper dette med smarte byer, mm. og teknologi og digitalisering, det var så eye-opening, at det beste foredraget jeg har ever hørt, tror jeg, og det var gjort gjennom en kaffesamtale digitalt. Ikke sant? Så det å la de forskjellige perspektivene møtes og høres, mm. det tenker jeg er det nødvendige kunststykket for fremtiden. Ja, og så er det, altså for tverrfaglig samarbeid er på en måte et litt sånn veldig sånn populært ord, alle snakker om det. Men i utgangspunktet så er det ganske vanskelig. Det er lettere å jobbe med alle som er lik deg, alle som tenker som deg, og bare, ja, dette går jo superenkelt. Men for å løse komplekse problemstillinger så trenger vi ulike perspektiv. Vi trenger ulike mennesker, og vi trenger å øve oss på undring. Mer enn at dette handler om at jeg skal overbevise deg om at jeg har rett. Men det å få en sosialantropolog til å sitte sammen med en teknisk leder, til å sitte sammen med en fra HR og samtidig også snakke med en innbygger, det å kunne belyse ting fra ulike perspektiv gjør jo at vi både forhåpentligvis kommer dypere på hva er faktisk problemstillingen her, hva er det som er det viktigste å få løst, og hvordan kan vi gjøre det på helt nye måter. For hvis du spør folk om hva de ønsker seg, så ønsker de seg stort sett en bedre versjon av det de har i dag. Og det er bare rett og slett fordi det er den måten vi er vant til å få levert tjenesten på, eller det er den måten vi er vant til å jobbe prosessuelt på. Eller, altså, det er rett og slett bare at vi ønsker oss en litt bedre variant. Så for å få tverrfagligheten til å spille godt, så bør jo den være med i hele prosessen. En god design thinking prosess, så er det tverrfaglig med. Det er ikke sånn at det er liksom ett fagfelt som løper av gårde, og så har man noen sånne avsjekk. Men man har det tverrfaglig med hele veien, sånn at vi er sikre på å få belyst ting. For veldig ofte så handler det om å rett og slett erfare underveis at, vet du, sånn du trodde det, var det ikke. Denne målgruppen du trodde var den viktigste, er faktisk ikke den viktigste. Det er en helt der de pårørende, ikke de syke. Altså, det å liksom ha denne åpne litt sånn undringsfasen i løpet av hele prosessen, det er veldig viktig.
Det utrolig spennende rekalibrering, tror jeg, for alle bedrifter når verden endrer seg så fort. For det alt for mange av oss ledere, styremedlemmer, prosjektledere, som sier at ja, men sånn har vi alltid gjort det, og det har funket for oss, og vi vet at sånn det. Ikke sant? Ja, men når verden endres, så må du kanskje reetablere noen grundpremisser. Og det det du hjelper folk å gjøre. Jeg har lyst til å spørre deg nå cirka 15 minutter på grundläggande koncepter. Så hvis vi starter med en definition, vad är design thinking? Ja, design thinking är en innovationsmetodik för komplexa problemställningar. Hvis problemställningen är enkel och du vet vad du ska göra, så trenger du inte bruka design thinking. Men det är en fantastisk metodik för att jobba systematiskt med komplexa problemställningar. Og det egentligen som å dra gårde på en reise på en måte, uten at du vet hvor du skal havne. Men du har en prosess som gir deg på en måte kart og kompass underveis, som gjør at du vet at du kommer til å havne på et godt sted, men du kan ikke beskrive det i starten. Og det ofte litt utfordrende for folk, for du blir kanskje spurt av lederen din, ja, men hva skal du lage? Hva skal det bli? Hva det du skal lansere? Og så vet du ikke det i starten. Nej, men du vet at hvis du jobber systematisk i forhold til dette, så vil det åpenbare seg alltid i prosessen. Og det kan være at det blir en ny tjeneste, det kan være at det blir en ny forretningsmodell, at det en ny arbeidsprosess, en annen måte å jobbe samarbeide på. Så det helt klart at løsningene kan være ulike ting en viktig del. Og, kan jeg bare spørre deg med en gang om et sånt dilemmaspørsmål, og så kommer vi tilbake til dette her i verktøyskassa. Når man sier det til en leder, særlig kanskje en økonomileder, så sier de, ja, men dette kan jeg ikke budsjettere for. Mm. For vi vet ikke hva forretningsmodellen vi vet ikke hvor lang tid det vil ta, vi vet egentlig ikke hva kostnadene heller. Mm. Jeg tror vi trenger også på en måte frihetsgrader for å kunne starte og gjennomføre sånne prosesser. Hva det viktigste premisset her for å i det hele tatt kunne begynne med det? Hvor begynner det? Som du sier, det helt klart det helt avgjørende å få på en måte den frihetsgraden til å kunne gjøre. Det jeg ofte sier som tips til mellomledere, da, for det ofte de som tar tak i det, opplever jeg, de som tar tak i det først, gå litt under radaren i starten. Begynn å jobbe innenfor ditt mandat. Din problemstilling, ikke ta liksom hele virksomheten eller skal snu opp ned på alt, men innenfor ditt område, det du har ansvaret for, begynn et sted, for det ingenting som selger design thinking så bra som case, som resultater. Sånn har vi jobbet, dette har skjedd underveis, dette har vært erfaringene, og her ser du det. Og så finnes det jo også ulike typer verktøyer, tips å bruke i stedet for tradisjonell business case, for man har jo ikke noe, man kan ikke regne seg hjem når man ikke vet hva resultatet skal bli. Så det jo noen sånne erfaringer man har gjort seg underveis på, ok, hvordan skal jeg få lederne med meg? Hvordan skal jeg liksom få den frihetsgraden som trengs da? Kult. Sorry. Ja, nei. Det jeg skulle si at og det tverrfaglige kommer veldig i spill i forhold til at det tre sirkler som liksom som nesten som tre pilarer som alle må være i spill. Og det ene handler om hva det behov for. Hva liksom desirability, hva det behov for? Hvilke behov og utfordringer det? Og så det forretning. Hva det som vil være lønnsomt? Og så det teknologi. Hva det som mulig å gjøre? Og de settes jo ofte opp i, nå skal jeg vise en sånn Venn-diagram, hvor du ser mennesker, teknologi og forretning. Det tre sirkler. En mennesker, teknologi og forretning. Og alle tre sirkler må være i spill. Og det har kanskje vært noe av kritikken til design thinking at okay, det mye på menneskelig behov og mye lapper og mye liksom, fokus på det, mens ikke så mye fokus på de økonomiske forutsetningene at enten skal gi
profit eller at det skal gi gevinst, da, hvis du tenker I en mer offentlig sektorsammenheng, at det skal være en klok bruk av skattebetalernes penger, og også hva som teknologisk mulig. Og der tenker jeg at det en utfordring til alle oss som jobber med design thinking, at alle tre sirklene skal være I spill. For det trengs for at det skal være bærekraftig og for at det skal lykkes. Kan bare spørre deg en ting til. Vi lager veldig ofte strategier og dermed også prosjekter på sånn type 4-5 års perspektiv, ikke sant? Og jeg tenker nå offentlig sektor, og vi hadde en annen utrolig fin serie med hjelpepleiere, altså helsefagarbeidere og deres anvendelse av velferdsteknologi. Og en av tingene som kommer opp stadig, at det veldig vanskelig for kommuner å investere mer I teknologi, ikke sant? For det går ut fra en eller annen kostnadsbudsjett. De besparingene, de kommer hos noen andre, og de kommer over tid, ikke sant? Og det å bake inn det lange siktet I både behov og forretningsmodeller, har du noen tips der? Ja, altså det jo en når man sier, de offentlige snakker jo mye om sammenhengende tjenester. Og det jo lett å snakke om, men det som du sier, det betyr jo at kanskje hovedinvesteringen ligger et sted, og gevinsten ligger et annet sted. Sånn at det helt klart at for å få dette til I en på en måte større systemsammenheng, så må det skje noen endringer, noen spesielt på finansiering og også på den forståelsen av at de siloene som bygd bygd ut fra at det var praktisk den gangen de ble etablert, fordi det var praktisk å samle fagkunnskap eller det var praktisk å samle ulike ting. Og det å bryte opp I disse siloene og disse systemene, det krever en del. Det krever en del av politikerne, det krever en del av regelverket vårt, og det krever en del av lederne, ikke minst. Sånn og det jo kanskje en av de største utfordringene vi ser når vi jobber I store organisasjoner med design thinking, at tjenester som forholdsvis begrenset I omfang, lettere å få til en litt sånn større, helhetlige tingene som virkelig ville gjort de store løftene. Da det ofte lettere for nyetablerte selskaper eller mindre selskaper som kan starte på en annen måte. Og det jo ofte så brukes jo design thinking, du har Airbnb, du har liksom alle mulige sånne som ja, de startet med å jobbe etter design thinking. Men det klart at IBM gjorde en radikal skift I hvordan de jobbet ved at de begynte å jobbe på en annen måte. Sånn at det helt klart at det mulig, men det krever en ganske mye på det strukturelle da, for å få det til. Vi skulle snakket også om disse perspektivene på hvordan får man gjennomslag for design thinking-prosesser I virksomheten og liksom forankring og tverrfaglighet og frihetsgrader, det føler jeg at vi har egentlig på en måte pirket I, og du sier at ofte så det mellomledere som løper med disse ideene, og jeg sitter og tenker på toppledere, Ingunn. Mm. Fordi jeg lurer på om vi I en sånn kulturell milepel overgang på ledelse, hvor lederne går fra å være garantister for stabilitet I en bedrift, til å være garantister for klok navigasjon av uforutsigbar fremtid. Og dette krever en sånn kulturell endring I hodene til lederne våre også. Mm. Ja, helt klart, fordi at dette, altså markedet og verden endrer seg raskt, og det gjør at en god leder må kunne stå støtt I det tvetydige, det uforutsigbare, og så lede organisasjonen I det. I design thinking så snakker vi mye om ambiguity, det liksom den der å stå I dette uforutsigbare. Og du skal liksom lære å danse, dance with ambiguity. Altså, sånn at det å lede I en verden som I endring, det gjør også noe med strategiprosessen, det gjør noe om lederstilen din. Så akkurat nå, for tiden, så jobber jeg ganske mye med strategi og design thinking sammen. For det jo ikke sånn at det bare en vei fremover.
At det liksom en strategi som du bare skal kjøre videre på neste 5-3 årene. Det mange muligheter, og det mange alternativer som kan være bra, og hvordan kan du bruke den tankesettet, eksperimenteringen til å utforske ulike strategiske retninger og finne ut hvem det som best for oss i forhold til vår visjon i selskapet eller vårt samfunnsoppdrag, hva det som det beste. Men det krever, som du sier, at en annen type ledelse og også at de som jobber på, altså oss som konsulenter eller de som jobber som mellomledere og har en forståelse for at topplederen en målgruppe. Hvordan kan vi bidra til at topplederne lykkes med sitt ansvar? Hvordan kan vi tydeliggjøre for eksempel den økonomiske gevinsten? Hvordan kan vi tydeliggjøre hvordan vi kan jobbe med ting og ikke bare snakke om behovene? Altså også koble liksom alle disse tre sirklene sånn at når hun eller han skal snakke med styret sitt, har på en måte en annen, også en forretningsmessig perspektiv på dette her. Ja, kjempespennende. Du, Ingunn, kan du fortelle oss litt om historikken? Altså, hvor kommer dette her fra? Ja, altså, allerede på 40-50-tallet så begynte man å jobbe med design thinking, og da var det særlig i forbindelse med kreativitet og innovasjon innen mer teknologifagfelt, hvor man begynte å jobbe med andre måter å se på det på. Og begynte å undervise det, og Stanford University i USA var jo veldig tidlig ute med å bruke design thinking, og særlig da i forhold til ingeniørstudenter. Og så i rundt 90-tallet så var det en da som var tilknyttet Stanford, David Kelly, som også startet IDEO, og han var på en måte en av foregangspersonene til å gjøre design thinking tilgjengelig for virksomheter og forretning, og også ut over det mer ingeniørteknologifagene. Litt senere så ble også D-School etablert på Stanford, som en tverrfaglig fakultet, hvor man jobber med design thinking. Og i starten så fikk man da liksom studentene inn for å jobbe med ulike prosjekter, og så at det var så viktig å lære på en måte den tverrfagligheten, sånn at nå det en viktig del av masterutdannelsen deres. Og veldig mye, vi skal si, av oppmerksomheten rundt design thinking kom jo fra en del vellykkede selskaper i USA. Altså du har jo Google, du har, som jeg sa, Airbnb, du har liksom SAP, du har liksom ulike både gründere og etablerte selskaper. Sånn at i 2015 eller sånn, så kom jo Harvard Business Review ut med et eget nummer om design thinking. Og da opplevde jeg at det ble et veldig sånn et viktig skifte for folk, at dette var ikke bare noen små startups gjorde, altså etablerte store selskaper, de jobbet med design thinking. Og nå det jo, vil jeg si, i alle, altså høyskolene, universitetene og sånne ting. Og det har skjedd veldig mye. Når jeg tok utdannelsen i 2015 og kom tilbake til Oslo, så møtte jeg ikke noe særlig forståelse, eller folk skjønte ikke helt hva det var. Så det gjorde jo at min inngangsport ble mye å drive med kompetanseheving. Hvordan jobbe med design thinking, og på en måte sammen med kundene se på hvordan kan vi jobbe med dette her. Og nå så ser jo vi det veldig godt, at dette her liksom en kompetanse som selskapene ønsker å ha selv, og også få hjelp til, hvordan praktisk gjør vi dette her da? Hva betyr det for oss når vi skal jobbe i morgen? Hvordan kan vi hvordan skal vi jobbe annerledes? Jeg tror det en utrolig spennende skifte på gang også i offentlig sektor, hvor jeg ser i disse foredragene mine at spørsmålet har flyttet seg fra å være hvordan bruker vi digitalisering til mer effektivisering, til hva det nye oppdraget vårt i en verden som så kompleks og så grunnleggende ukjennelig, eller ambiguous, som du beskrev det, ikke sant? Og dette her med å
tørre å stille det spørsmålet, og ha egentlig bunnen av organisasjonen med på at de vil snakke om det, en utrolig positiv, tenker jeg, endring, men også en stor utfordring for ledere. For en stund siden så ringte jeg til, eller tok kontakt med en dame I USA som hadde jobbet med, fordi at jeg har hatt Arbeid- og velferdsdirektoratet som en kunde lenge, og I forbindelse med noe vi skulle gjøre der, så tok jeg kontakt med en dame I USA som har jobbet med det som tilsvarer på en måte arbeidsformidlingen I USA, hvor de har jobbet med design thinking. Og de har jobbet med design thinking for å se på hvordan kan de ulike kontorene I ulike byer gjøre for å, I sitt nærområde. Og det interessante var at de selvfølgelig fikk bedre tjenester, men de fikk også veldig mye mer fornøyde ansatte. For de sa at de ansatte de hadde begynt der fordi de ønsket å være med og bidra til det samfunnsansvaret. De ønsket gode tjenester. De ønsket å finne måter og bedre prosesser, bedre arbeidsmetodikk for å få større effekt ut av den tiden de var på jobb. Det veldig spennende. Hvis jeg skal prøve å oppsummere denne første delen vår av samtalen, Ingunn, I kjernen rundt design thinking har jeg hørt deg si at det en innovasjonsmetodikk for å forstå, navigere og videreutvikle veldig komplekse systemer eller tjenester, forretningsmodeller, prosesser innenfor disse veldig komplekse systemene. Det særlig tverrfaglighet og den der evnen til å jobbe med risiko eller tvetydighet som veldig, veldig viktig, og man trenger et tankesett som gjennomsyrer I hvert fall ledelsen og den delen av organisasjonen man selv I. Så snakket du om tre sirkler? Ja, så snakket jeg om tre sirkler I forhold til behov, forretning og teknologi, og så det jo en prosess, som jeg snakket om, det var et tankesett, og så det en innovasjonsprosess. Og den består jo ofte av noen steg. Hvis du googler design thinking, så får du opp ulike modeller, og de kan ha litt ulike steg. Men I basisen så består de av fem ulike steg, som liksom selve prosessen. Og da... Oi, sånn. Der. Så det, jeg ser fem heksagon. Fem heksagon, som kan se litt sånn linjær ut, men det skal jeg komme litt tilbake til, men det jo rett og slett bare fordi at det ofte lettere å framstille en prosess litt sånn stegvis. Men den har fem ulike steg. Hvor den første, og det empati den første. Og det handler om å forstå konteksten, forstå brukerne, forstå og så må si, hvordan det å... hvordan deres liv, hvordan deres utfordringer, problemer, men det kan også være, det trenger ikke å være innbyggerne, det kan være kollegaene dine eller samarbeidspartnerne, eller det handler om å virkelig forstå. Og for å se da denne helheten, og der kommer litt den arkeologien tilbake, fordi at når vi har samlet inn innsikten, så handler det om å forstå det. Dra de ulike punktene og se, ok, dette her, da skjønner vi problemstillingen eller kompleksiteten på en helt annen måte. Så vi leter etter det vi kaller overraskende innsikt. Hva det I dette her som vi ikke har skjønt før, eller ikke visste, eller som veldig viktig for å gå videre? Og vi bruker flere ulike metoder, men det liksom sånn, hva skal jeg si, fire liksom hovedbolker det ene å snakke med folk selvfølgelig. En samtale, en dypere samtale hvor man liksom forstår det. Og så handler det om observasjon. For vi mennesker litt rare I den settingen at vi gjør ikke alltid det vi sier, og vi vet ikke helt hva vi gjør. Så hvis du spør om noen, så de ikke helt klar over det, for det går på automatikken, men det å observere, det gir veldig mye innsikt. Og da kan du lettere også gå tilbake og si at du, jeg så at du gjorde sånn og sånn, hva handler det om? Og så det jo den delen som handler om å oppleve det selv, liksom immersion, hvordan det å være, hvordan det å bruke. Jeg blir helt overrasket over hvor mange ledere som aldri har vært på nettsiden sin, aldri har kjøpt tjenestene sine selv, liksom aldri har liksom skjønt hvordan det Og det jo ikke alltid så lett å gjøre hvis det en, hvis du tilhører en helt annen målgruppe, men I hvert fall liksom prøve så mye du kan og liksom kjenne på den opplevelsen.
Og så handler det jo selvfølgelig om å bruke de dataene og den innsikten du har. Det noe som møter meg dessverre veldig ofte, skuffer full av innsiktsrapporter. Innsikt på innsikt på innsikt som på en måte ikke har blitt bearbeidet eller jobbet videre med, eller data som man har. Og særlig hvis du tar inn det tverrfaglige, så sitter da de på ulik type data, ulik type kompetanse, som man kan bringe sammen inn i dette her. Så, og der kommer jo også denne undringen inn, liksom sånn at man stiller i denne fasen med en ganske sånn undrende åpen for å forstå. Vi jobber ikke med løsning. Og det kanskje det mest utfordrende for folk, at med en gang du sier, ah, ja, men da gjør vi bare sånn, da lager vi en app. Da trenger de en bot, altså hva det nå enn er. Og så det da neste fase som definere. Og da handler det om å dra ut essensen av alt det du har funnet, og identifisere hva det som viktig for oss å fokusere på. Og det kan jo være i forhold til bedriftens mål, strategier eller samfunnsoppdrag, eller hva som smerter mest. Men hva det vi skal velge å løse? Og da det jo igjen en litt sånn innsnevring i forhold til fokus. Og den tredje fasen handler om idégenerering. Og det igjen en åpen, veldig undrende fase, hvor man jobber med mange ulike alternative måter man kan se på det. Hvordan kunne vi gjøre det sånn? Hvordan kunne vi gjøre det sånn? Og jeg liker... På engelsk så snakker man mye om en enkel metodikk som heter «How might we?». Og på norsk så oversetter vi kanskje til «Hvordan kan vi?», men egentlig så burde vi vel heller sagt «Hvordan kunne vi?». Fordi at det ligger en undring i den «How might we?», som ikke forplikter så mye. Det ikke så farlig hvis vi da undrer litt feil, men det den åpenheten. Og så det jo de to siste fasene, de går ofte liksom litt sånn inni hverandre, for det handler om prototyping og testing. Og det også en essensiell del av design thinking, å prototype og teste så raskt som mulig. Fordi vi prototyper ikke for å bevise at vi har rett. Vi prototyper for å utforske, og så tester vi for å lære. Og selv om disse fem stegene ligger etter hverandre, så går vi frem og tilbake hele veien. Da kan det være at når vi prototyper og tester, så finner vi ut at nei, vi har ikke skjønt det ordentlig. Eller vi har fått ny innsikt som gjør at vi må gå tilbake. Defineringen av problemstillingen vår var ikke helt rett. Det var en helt annen målgruppe som var viktigst. Sånn at hele tiden så jobber vi litt sånn iterativt mellom de forskjellige fasene, men vi i en fase om gangen. Og derfor så det godt med en prosess. Og det har jeg også opplevd for mange, fordi at dette her kan være ukomfortabelt for folk å stå i dette tvetydige og dette ullene. Og det å ha en slags ramme, det noe godt å liksom lene seg i. Da. Så de fasene, de litt sånn flytende. Da. Så det en veldig sånn levende... Som kompass i et veldig ulent ja. Og tåkete terreng. Ja, og at det kan også gi litt ro da, for da skjønner du at okay, når jeg i definering så trenger jeg ikke å tenke på løsningen helt ennå. Da handler det om okay, hva det som den viktigste problemstillingen, og så kan jeg heller gå tilbake og teste. Og når vi tester i så tidlig fase, så handler det jo ikke om en MVP, det handler jo ikke om noe som ferdig eller som kan brukes. Det handler om veldig tidlig om skisser, kanskje, eller enkle modeller. Fordi at både når vi lager prototypen, så utforsker vi oss sammen. Det dette vi mener? Det blir litt konkret, det blir visuelt. Og når du snakker med folk, så litt tilbake til det at folk ønsker seg bare en forbedring av det de har i dag. Men når du viser dem noen skisser eller noen enkle ting, så kan de drodle litt sammen, da du inviterer til en samtale. Ja, hva tenker du om dette? Hva kunne dette ha vært? Hva noe du har behov for? Hva mangler? Alle de tingene der. Og da får du en helt annen samtale enn om du viser dem noe som ferdig. For da blir folk veldig høflige, og så sier de, ja, men dette fint. Og så kjøper de det kanskje aldri. Veldig spennende.
Jeg tror vi stopper med vår første lektion der, og om noen få minutter møtes vi for å snakke om dine tre favoritteksempler innen tema. Takk for det. Du har nå lyttet til en podcast fra learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn. Nå kan du også få et læringssertifikat for å lytte til denne podcasten på vårt online-universitet learn.university.